se nå har fire stykker vært igjennom. Det ikke de aller største tekniske vanskelighetene. Det ganske greie avstander i kombinasjonene, og det pent bygget, fint bygget i forhold til at det sesongåpning, og med tanke på at vi ikke skal ha noen knekte hester før OL i London. Meget, meget bra jobba av Fredrik Cottier, banebyggeren. Og her har vi Sverige. Dette første ut av brødrene Fredriksson, eller familien Fredriksson, får man vel si. Dette Peder Fredriksson og hennes Maurits Arctic Aurora Borealis. Det en 13-årig valak, og den etter Corrado. Jens Fredriksson hadde null feil i første omgang. Så har vi Peder Fredriksson i bildet, og så har vi Lisen Bratt Fredriksson, som Peders frue. Så tre fra samme familie på ett lag. Peder Fredriksson feilfri i første runde. Sverige med. Jens Fredriksson altså null feil, og nå ser det ut at brorsan også kan klinke inn en null her da. Det ville vært fantastisk. Sverige som oppe i Superligaen igjen. Vant finalen i Barcelona i Promotional League i fjor. Gå veien for Peder dette her, tror jeg. Et hinder igjen nå, Peder. Hold det ihop her nå. Ja, veldig, veldig bra. Åh, 1400 del unna makstiden. Det holder det, Peder. Så se her da, to nullrunder av Jens og Peder Fredriksson i andre omgang. Peder sågar der, dobbelt feilfritt. Ja, og svensken også selvfølgelig med og kjemper om OL-plasser. Og meget, meget bra, ridende teknisk, Peder Fredriksson. Trivelig hest, god hest. Men det Peder som gjør denne her til den kvalitetshesten det har blitt, helt klart. Samme bane her i andre omgang som i første, og skulle vi få to lag på likt antall minste feilpoeng, så kan